Jeg stakk Nina for det. Jeg heter Thomas. Leide inn hos Ekon før jeg bygget. Jeg har vært hos BX nå for tredje gang. Og har fått æren av å starte min første knowledge lunchen med å snakke om noe som jeg veldig opptatt av, og som jeg synes veldig gøy, og det domenedrevet design. Og hvem det som har nytte av å kjenne til domenedrevet design og kunne bruke det og ha en forståelse av hva det og lett å tenke at det utviklere, for vi inviterte IT, men det veldig mange flere enn det. Selvfølgelig utviklere, men også arkitekter, alle som med produkt har interesse av å vite om domenedrevet design. Det kommer også inn på etterpå hva det handler om for noe. Domeneksperter, fagfolk og saksbehandlere, egentlig alle som jobber med noe som har med IT å gjøre, eller bruke IT, kan ha nytte av nettopp domenedrevet design. Før vi kommer inn på hva det er for noe, jeg kan bare spørre hvor mange som har hørt om det før. Alle. Hvor mange som jobber med det til vanlig? Et par stykker, ja. Ja, men det en god start. For å gå litt inn på hva det er for noe, skal vi først ta litt sånn kjapp historikk i det vi jobber med til vanlig. Jeg rekner på at de fleste har sett en tegning her før. Ja, den er jo så beskrivende. Hvordan en kunde kan ha en oppfatning av hvordan et system med produkt skal fungere, og hvordan det går gjennom så mange forskjellige ledd og så mange forskjellige oppfatninger. Og det kan jeg beskrive for det også, for at det handler mye om å sørge for å samkjøre vår forståelse av ting. Her ser vi da 8 forskjellige perspektiver av hva noe er for noe. Og det her stammer tilbake til egentlig en fossefaltmetikk også, som de fleste her også har kjennet til. Ikke sant? At man først går gjennom og samler inn krav, kanskje noen perioder på 1/2 år, 1 år, 2 år, her var jeg borte, før man skal designe et system med produkter, programvare, før man deretter går til å begynne å programmere, så skal man teste det, og så skal det her ut i en vedlikeholdsfase, for da produktet så seg ferdig. Da bare tripler nedover en sånn fossefallstige. Men er det noen som ser hva som mangler i en tegning her? Her er kunden, ikke sant? Fordi at her reduserer vi alt bare til en prosess der vi er mest opptatt av våre krav, vårt design, vår programmering, vår testing og vårt vedlikehold. Mens kunden som sitter og har sine behov, og som ser på at verden endrer seg, og så forretningsverdiene sine endrer seg, han forsvinner oppe i prosessen her. Det er ikke plass til han. Så i 2003 så skrev Eric Evans, en smart amerikaner, en bok som er kjent etterkant som Den blå boka. Eric ser sånn ut, boka ser sånn ut. Er det noen som har lest den? Omtrent en tredjedel er det ganske vanlige svar. Mange sier halvparten eller første tredjedelen, så detter det av. Det er veldig vanlig. Og den blå boka, den handler mye om kunnskapsknasing. Fordi Erik han er en veldig reflektert fyr som liker å tenke gjennom ting, analysere ting og forstå hvordan vi tenker og hvordan andre tenker. Det som går igjen i blå boka, det er dialogen mellom folk og hvordan vi kan refinere vår forståelse av forretninger og hvordan vi kan bruke det til å lage bedre programvare. Den bruker mye det som den kaller et ubiquitous language, eller et omforent og allestedsnærværende språk, som er et av kjerneprinsippene og kanskje det absolutt viktigste lærdommen. Du som har lest en tredje, husker du det? Ja. Kanskje det absolutt viktigste å ta med seg fra boka, det er nettopp det språket. Det er kjempevanskelig i alle bransjer. Det handler om det som vi kaller modelldrevet design. Ikke da disse her RAD-verktøy fra 2000-tallet der man tegner modeller og så kommer det kode ut, men det er også å modellere før man begynner å programmere. Det er også å bruke modeller som måte å vise forretninger på å visualisere han og på å forstå han og på å sikre at vi forstår hverandre. Og så har den hele haug med implementasjonsmønster som entiteter, aggregater, aggregatrøtter, verdiobjekter, strategier, domenetjenester, domenehendelser. Den lista er lang. Alt det er den første tredjedelen, dessverre. Og den omfavner også smidig design, eller supple design som Eric kaller det. Det er også å kunne refakturere mot djupere innsikt. Fordi selv om vi ser verden på et spesiell måte i dag, så vet vi av nå, ja, 70 års erfaring med utvikling at verden endrer seg, og det som vi trodde var etterbært sannhet til hvordan vår forretning fungerer i dag, det er ikke nødvendigvis en sannhet i morgen, eller om en uke, eller om 2 uker, eller om en måned.
ting endrer seg. Og eneste måte vi kan få med oss det på å fortsette å raffinere og fortsette å modellere og fortsette å refakturere mot djupere innsikt, fortsette å ha dialog. Og så har den viktigste delen, som den siste to-tredjedelen av boka, det det som strategisk design. Vi kommer inn på hva forskjellige ting er etterpå, men det også noe av det viktigste I boka, etter min mening. Og for å svare på spørsmålet mitt fra start, da, hva DDD? Jo, domenredesign, det handler om å bringe forretning og IT sammen. Eller som undertitlet boka Solving Complexity in the Heart of Software. Det også innså det at IT og forretning ikke to forskjellige ting. Vi her I samme skute, vi samme skip på samme vei, og vi løser problemet sammen. IT kan brukes for å løfte forretninger, for å skape forretningsverdi. Vi trenger ikke å være to forskjellige siloer, og vi trenger ikke å ha masse folk imellom oss for å snakke. Vi nødt til å jobbe sammen for å oppnå ting, for å skape verdi. Det egentlig handler om. For å få til det, så trenger vi noe som domeneeksperter. En domeneekspert, det litt vanskelig ord, og det mange som overser det når vi først leser den blå boka, fordi at det virker så åpenbart å snakke med en domeneekspert. Men hvem han da? Og I noen tilfeller så har man veldig klare og tydelige domeneeksperter. Hvis man for eksempel skulle tatt en jobb hos NAV, så ville domeneeksperten din antageligvis vært en saksbehandler eller en jurist som kjente det fagmaterialet han jobbet med. Domeneeksperten han som kjenner forretninger. Det han som vet hva som leverer verdi, hva du lov til å gjøre, hva du ikke lov til å gjøre, hva som skiller oss fra våre konkurrenter. Det veldig vanskelig å finne domeneeksperten. Jeg tror ikke vi har noen domeneeksperter her da, kanskje, sånn, hvis du tar bort det IT-tekniske haret. Noen som føles som en domeneekspert. Ja. Det ikke sant, hvem ellers? Ja, og det et godt poeng også. Etter hvert som vi jobber mer med et domene, så vil vi også bli eksperter på det selv. Men hvis vi ser min nyhetssted, hvis vi tar frem et nytt produkt, som vi ikke har ekspertise på selv, så må vi finne noen som har det. Og ofte så vil vi kunne finne flere som har overlappende interesser og ekspertise innenfor det området vi jobber med. Og når vi snakker med domeneekspertene våre, så vil vi få et bilde av hva forretninger trenger, men ikke nødvendigvis hva vi føler vi trenger. Og jeg snakket så vidt om det som solving complexity in the heart of software, men hva kompleksitet da? Og vi deler kompleksitet inn I to forskjellige varianter. Det ene den tilfeldige kompleksiteten, og det andre den essensielle kompleksiteten. Den essensielle kompleksiteten, det kompleksiteten I forretningen vår, det som vi driver med. Det det som vi tar betalt for å løse, det som kundene våre ikke har lyst til å gjøre selv, ikke har råd til, eller ikke har kapasitet eller kompetanse til. Det det som skiller oss fra våre konkurrenter. Det kan være forretningsprosesser, det kan være juridiske berensninger. Som jobber her hos Payex vet at juridikk I Sverige kan være en flaskehals for å kanskje ta frem nye innovative løsninger. Men det fortsatt kompleksitet som vi må ivareta og opprettholde og passe på. Den tilfeldige kompleksiteten, det ting som vi gjør, som vi kanskje ikke tenker så mye over. Det den tekniske kompleksiteten. Vi har en tendens som ingeniører utvikler til å gjøre ting unødvendig innviklet, kanskje. Det lett for oss å følge tanken mot det, men sånn her har vi alltid gjort det. Cargo culting, kjenner alle begrepet cargo culting. Det kommer tilbake fra 2. Verdenskrig, fra da amerikanerne satte flybaser på Stillehavsøyene. Og der var det jo innfødte folk som ikke kjente så mye til den vestlige verden. Og amerikanere var veldig snille med deg, for at de fikk jo utdelt mat og sjokolade og klær og sånt. Og det kom da med kargofly. Men så tok den krigen slutt, og da forsvant flyet og amerikanerne. Så det de som bodde på øynene gjorde, for de hadde jo sett at amerikanerne sto på luftstripa og så vinket ned flyet. Så de fant av flyplassene, så fant de både refleksvester og disse her vinkesakene. Så jeg tenkte at hvis vi bare går ut og så vinker på flyet, så kommer det mat og sjokolade og klær. Så jeg gjorde det, men det kom ingen fly. For at det jeg ikke forstod, det var ikke at det var vinkingen som brakte flyet, men det var bare en konsekvens av at man måtte ha noe for å vinke den ned. Det cargo-culting, når vi gjør ting uten å forstå hvorfor vi gjør det, eller vi ikke forstår hva som egentlig opphavet.
der vi har alltid gjort det sånn, tankegangen. Det har veldig fort fått skapet kompleksitet, det skaper store systemer, skaper enorme kodebaser som vanskelig vil likeholde. Og når vi begynner å dele inn I de to forskjellige gradene av kompleksitet, så kan vi si at vi ønsker å framheve den essensielle kompleksiteten, for det forretningskompleksiteten, den må vi ha uansett, vi kommer ikke unna det. Men den tilfellige kompleksiteten, den ønsker vi å redusere til et absolutt minimum. Vi ønsker ikke å ha mer av de tingene her, enn hva vi absolutt må ha. Og grunnen til det for at vi ønsker å fokusere på det som endrer seg. Som jeg sa I sted, I forretning så lærer vi at verden endrer seg hver eneste dag. Vi får nye krav, vi får nye muligheter. Det dukker opp nye marked. Bare se hvordan Netflix revolusjonerte tv-serier og filmmarkedet. Det ikke sikkert Blockbuster så det komme. Men forretningsverden endrer seg til nye muligheter, og vi må kunne kaste oss rundt fort. Vi må kunne endre våre produkter og våre systemer til å omfavne det prinsippet I stedet for å jobbe mot det. Og det tilfeldig kompleksitet jobber mot endring, så vil det også fremheve essensielle kompleksiteten hjelpe oss med å kunne utvikle oss sammen med verden. Og når vi begynner å få med det, så kan vi snakke om domenemodeller. Og når vi så leser boka, for eksempel den første tredelen, så begynner vi kanskje etter hvert også lage modeller som det bare helt tilfeldig fra Google Images. Da begynner gjerne enkle, simple, rene, har et par entiteter og noen forhold mellom deg, og så går litt tid, så vokser modellen litt grann, og så kjenner kanskje en ny person på teamet, nye folk, den fortsetter å vokse. Dere vet hvor det ender opp, ikke sant? Vi har alle vært der, for det ender opp plutselig, over natta. Hva skjedde? Vi våkner opp, og ingen forstår hvor vart det fine regnemodellene våre. Og for å gjøre noe mer der, så må man lese det som kommer etter første tredel av den blå boka. Men vi kaller det her «the big ball of mud». Det jo et kjent begrep som gjør med ballen. Og begrepet kommer fra et foredrag som Brian Foote og Joseph Yoder hadde I 1997. Vi kan jo bare lese sånn veldig fort denne her. Altså, det en dårlig strukturert sprawling, slurvete gaffateip og veier sånn MacGyver-løsning på Getty-kode-jungel. Det systemet som vises tegn på vekst uten kontroll. Og helt det må repareres. Vi har informasjon som delt løst mellom distante elementer, komponenter og aktører I systemet, og ofte dit enn at alt som viktig informasjon blir globalt eller duplisert. Da. Og selv om det hele strukturen av systemet på starten har vært veldefinert strukturert, så har det bare erodert og langt utifra gjensynelse. Da. Og det som greier med The Big Ball of Mud, det en kjempepopulær kultur. Vi finner overalt. Ingen som, du kommer ikke inn til et sted på jobbintervju og så sier hei, vi har Big Ball of Mud. Da sier at vi har en eller annen lagdelt et eller annet greie som kjempefancy ut. Mens faktum at den gjør med ball. Og det antageligvis, jeg vet ikke, men vi tipper at det mest populære arkitektoniske stilen som finnes. Men det som fint på at den gjør noe nyttig. Et eksempel på det her jo for eksempel POPs hos Ecom, som på alle måter en big ball of mud. Jeg tror ikke noen uenige med gire, jeg jobber her selv. Men han gjør noe nyttig, han leverer massiv forretningsverdi. Det går haugvis transasjon gjennom hver dag. Det skaper omsetning. Problemet at han ikke sier hvordan han gjør det. Og det som også kjenner til at det vanskelig gjelder så å si umulige å endre. Og det kan føles sånn her innimellom. Alle som har vært I en vedlikeholdssituasjon kjenner den. Og vi kan sitte og si at det her helt fint. Det brenner overalt, men vi vant til det, så det går greit. Eller så kan vi gjøre noe mer. Og hvis vi tar den blå boka, fordi frem til hit så har vi egentlig kommet til også den første tredelen av den blå boka. For du kan følge alt som står I første tredelen og fortsatt ende opp på det stedet her. Og hvis vi skal spørre oss hvorfor da, så har Eric Evans svart på det. Han ga et intervju noen år etter han skrev boka. Så ble han spurt om noe han angrer på.
Da sa han ja, han skulle hatt den første tredjedelen til slutt. For den første tredjedelen handler om taktikk. Det taktiske ting som vi kan gjøre akkurat nå. De siste to tredjedelene, det handler om strategi. Problemet at strategi det litt vanskelig å forholde seg til, men taktikk det veldig håndgriplig, veldig enkelt, det håndfast. Og vi som mennesker, vi har ikke den som foretrekker de enkle tingene, eller enkle oppgavene, for da kan vi bare jobbe. Så la oss begynne litt med de tingene som har med strategi å gjøre, og så skal jeg vise en YouTube-video, forhåpentligvis. Hey, is this the Wordplay Hotel? Yes, will you be staying with us tonight? Oh, you two seem nice, but I'd like my own room. Pity. We have a twin available. Oh, no. Door room, please. Sorry. How long will you be staying with us? I've already told you I'm not interested. Could I have a private room, please? Worth a shot. How many nights? One night. Yes, sir, would you like a room with a view? We're last of the Mohicans. Last of the Mohicans. Last of the Mohicans, okay. You're on the first floor? Great. And your room's on the fourth floor. Perfect. You can take the lift. Brilliant. We don't need it anymore. Thank you. The Wi-Fi code is lowercase. Mm-hmm. That's it. Would you like a wake-up call? Yes, please. You need to quit your job and go back to college. Sorry, I don't have a hat for the pool. Oh, you don't need one. But you do need this. Thank you. Will you be having dinner with us this evening? Well, you guys are persistent. All right, I will. Wonderful. Do you have a reservation? Yes, I've never dated two guys before, and I'm not sure if I like it. Oh, I'm afraid we're full. Big lunch. Yeah, that's disappointing. We'll also offer a turn-down service in the evenings. I think I've had enough rejection for one day. Yeah, baggage, sir. Yes, an ex-wife and crippling debt. Wonderful. Porter? Thank you. Do you have a room service? Absolutely. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost, you're all very welcome here to the 10 a.m. service in room 403. No. Hey, we're 4 hours out. Thanks a million for watching. New videos every Thursday. Det ganske beskrivende, ikke sant? Fordi språket kjempevanskelig. Og når vi deler ting inn i problemområdet og løsningsområdet, så ønsker vi alltid å være midt mellom her, sant? Vi ønsker å finne løsninger til problemene våre. Men veldig ofte når vi snakker med forretninger, så opplever vi, eller jeg tror kanskje de opplever mer enn oss, at vi er her. Så forretninger prøver å fortelle med sine ord og begreper hva som er problemet, hva vi ønsker å løse, hvordan vi skal levere verdi, hvordan vi skal tjene penger. Mens vi står som spørsmålstegn og skjønner ikke hva jeg snakker om. Her er penger og rare begreper og fagterminologi og sånt. Vi vil bare snakke om klasser og objekter vi. Fordi vi deler ikke språk. Og da ser vi inn på det halvstedsnærværende språket. Eller the ubiquitous language på engelsk. Og litt sånn, også i samme stil som videoen da. Det som er poenget med et allsidig-nærværende språk, det at vi skal få en tydelig forklaring av hva ting betyr. Når vi setter ting i kontekst, så vil det få betydning. Vi kan si at the bandage was wound round the wound. Eller we must polish the polish. Det samme ordet. He could lead if he would get lead, som en seger kanskje har sagt. The soldier decided to desert his desert in the desert. Eller min favoritt, since there's no time like the present, he thought it was time to present the present. Men ser du hvordan plasseringen av ord i en setning er med på å gi deg kontekstbetydning? Har vi tatt ut ordet rundt, så har vi ikke vært i stand til å forstå hva det betydde. Har vi skrevet bare wound, så kunne det vært et sår, eller det kunne vært at det var viklet rundt. Samme med present, det kunne vært notea, det kunne vært presangen, det kunne vært å presentere noe. Vi trenger kontekst for å forstå hva noe betyr. For vi er faktisk lingvister, selv om vi kanskje ikke tenker på det. Vi ser på oss selv som utviklere, eller ingeniører, eller arkitekter. Men det koker ned til språk. Jeg skal ta et eksempel fra en kunde jeg var hos. Her jobber vi med kreditløsning med forbrukslån. Og vi hadde en løsning der man bare tok imot søknader om lån, og også følte opp da kunden underveis med lånet sitt. Det er bare litt forenkling av domeneforståelsen her. Da. Vi opptaker et nytt lån, så betaler kanskje kunden egen andel. Det blir deretter nedbetalt gjennom en serie med avdrag før det innfris. Og i vårt tilfelle så jobber vi i Oslo. Vi snakker med domeneeksperter på norsk.
Det funket veldig fint, for i starten skulle systemet brukes kun i Norge. Men deretter så skulle det brukes i hele Norden, for det var, vi var Nordic IT plutselig, og ting måtte oversettes. Så noen som ikke har jobbet med lån som kan prøve å oversette engelsk, for vi skrev kode på engelsk som alle utviklerer, fordi syntaksen i C-sharp det så å si engelsk, så vi skriver på engelsk, sier best mening. Kan noen prøve å oversette nedbetaling til meg på engelsk? Jeg foreså den, for det gjorde utviklingen her også nemlig. Og det funket fint på norsk, for det ble oversatt med ressurstekster til nedbetaling. Men det funket i Sverige, vi snakket med deg på svensk. Da kom til Finland, så var det litt verre. For i Finland der snakker engelsk med oss. Down payment, det betyr an initial payment made when something is bought on credit. Det ikke nedbetaling, er det vel? Det det vi kaller egenandel. Og det skapte problemer, for at finnene så på down payment som det her, for det betyr ikke som nedbetaling som vi så på. Det som vi egentlig skulle ha brukt i vårt tilfelle var kanskje våre installment, som betyr a sum of money due as fund of several equal payments for something spread over an agreed period of time, som det er avdraget for å sørge for nedbetaling. Og hele eksempelet viser bare hvor utrolig viktig det er å faktisk forstå det vi snakker om. Hvis vi snakker med domeneksperter på norsk, så bør vi kanskje også kode på norsk. Hvis vi koder på engelsk, så bør vi snakke med domeneksperterne våre på engelsk. Mest sannsynlig så er de mye mer oppdatert på fagtermini vi på engelsk enn vi er. Når vi skal oversette, hvis vi ikke forstår det, så blir det feil. Så, domene. Det som er som det første ordet i hele navnet, hva er det for noe? Og for å forklare det, så må vi se på de forskjellige typer domener. Det første det er kjernedomene i et system. Kjernedomener ditt er det du tjener penger på. Vi finner det ved å følge pengene, rett og slett. Det er det som skiller oss fra konkurransen. Kjernedomene vårt er aldri autentisering eller sikkerhet. Kjernedomene vårt er det som konkurrentene våre ikke gjør, der vi kanskje har en bedre algoritme, eller en annen oppfatning, eller ser verdt på en annen måte. Fordi kjernedomene, det er vårt konkurransefortrinn. Uten kjernedomene, så dør vi. Da har vi ikke en business lenger. Det er det som skaper overskuddet vårt, som skaper omsetningen vår. Det er det som inneholder absolutt kritiske delene av systemet vi lager. Dette er viktige ting som vi ikke ønsker andre skal vite om. Dette vil vi ha sikkerhet for å sørge for at vi ikke lekker kodet. Vi skal ende opp et åpent GitHub-repo. Og det er et veldig problem space-orientert. Dette er et veldig løsningsområde. Dette vi ønsker de viktigste modellene våre. Det er også domen som du ønsker kanskje har de beste ressursene på teamet til å jobbe med. Kanskje de mest senior, eller de som har vært med lengst. Det er størst forståelse for domenet. Det her du har sterkt fokus. Det her du har sørget for å ha best design. Fordi alle andre små domenene og støttdomenene så er ikke fullt så viktige. Men her vil du ha gode tester. Her vil du ha god struktur. Her vil du ha tydelige modeller. Her vil du ha eksplisitt modeller. Her ligger det som sørger for at vi overlever til morgen og tjener penger. Vi har støttdomener som er forretningsspesifikke nødvendigheter. Og støttdomenene det kan være en kandidat til å hylle vare. Det kan være at man for eksempel kjøper noe fra en tredjepartsleverandør som leverer noe som vi kan bruke. Eksempler på det kan for eksempel være Signicat som leverer signerings- og identifiseringsløsninger, eller Banksoft som leverer kreditting, eller en av konkurrenter. Det kan absolutt vurderes å kjøpe ting i stedet for å bygge ting. Mest sannsynlig så vil vi bruke mindre penger og tid på å lage integrasjoner mot det enn på å bygge det selv. Spesielt fordi at det finnes folk som allerede er domeneksperter på disse domenene, som bruker masse tid og ressurser på å lage det, mye bedre enn vi kan gjøre selv. Det kan være en kandidat for CRUD-ting, dersom vi ønsker å gjøre det selv, altså create, read, update, delete, enkle modeller som ikke har mye oppførsel. Og det kan til og med outsource oss i noen tilfeller, enten det er til et annet selskap, eller til India eller Baltikum. Det er veldig, veldig, veldig skummelt å outsource et kjernedomene til konsulentselskap eller til et offshore-selskap.
Fordi at det her som ligger vår kompetanse og våre hemmeligheter, det her vi ønsker å ha det kritiske tingene, vi vil aldri kunne outsource det, for så får jeg ikke kjernedomene. Men til støttedomene, ting som ikke kritisk for oss, vi må ha det for en del løsninger, men det ikke det som skiller oss fra alle andre. Det kan vi fint outsource, dersom vi har prosessene for det. Og det siste det de generelle domenene, det generiske domenene. Det alt det andre som vi trenger, som ikke er forretningsspesifikt, men som vi likevel må ha. Da. Det er ting som vi absolutt ikke bør lage selv. Fordi det er bare waste of time. Det er ting som infrastruktur, sikkerhet, lagring, søk, databaser, alle typer ting her. Da. Det er ingen her som antageligvis tenker at oi, vi skal lage vår egen relasjonsdatabase. Det høres lurt ut. Det er mye bedre å kjøpe det. Og innen domenene våre, så har vi et par konsepter som vi skal snakke om. Det første, som er en del av den første tredjedelen av boka, det er aggregatet. Og et aggregat, det består av aggregatrot. Det har jeg sett med entiteter, ikke min på kalt, har jeg flakket på. Og et sett med verdiobjekter kan ha. Og rota er noe som er en ekstern ID. Det er eneste måten vi får tak i aggregat fra utsiden av. Et annet aggregat, eller en tjeneste, eller en tredjepart, vil aldri kunne få tak i sånne her entitetene og verdiobjektene på innsiden av aggregatet. Du må alltid gå via rota. Og det er et ganske viktig konsept, for det gjør at aggregatsrota, aggregatet, kan beskytte sine invarianter og bli transaksjonelt. Entitetene har lokale ID-er, så det er ID innenfor aggregatet, men to aggregater kan entiteter med samme ID-er, men det vil fortsatt være forskjellige entiteter for å tilhøre forskjellige aggregat. Så jobben til et aggregat det beskytter invarianter. Invarianter, hva er det for noe? Det er forretningsregler. Det er tilstander som må holdes konsistente. Det er ting som sier at dersom du skal endre en ting her, så må også B være i en viss form. Det kan være å si at for å gjøre et kreditkjøp, så må du være kreditvurdert og ha en viss rating. Det kan være en invariant. Så du kan si at for å gå gjennom checkout, så må du ha et personnummer som gyldig. Det er invarianter, det er ting som ligger i forretningsprosessen vår, i forretningskompleksiteten, som sier at det her må være konsistent for å få lov til å gjøre en ting. Og når vi sier at vi kan kun nå aggregat gjennom aggregatrota, så vil det si at aggregatet kan beskytte invariantene sine. Aggregatet er det som er eksponert ut, og dermed kan det sørge for at forretningsreglene her blir opprettholdt. Og dermed så fungerer det også som en transaksjonsgrense. Det vil si at et aggregat selv er transaksjonelt. Og det lar oss modellere på en sånn måte at vi kan opprettholde den konsistensen på en fornuftig måte, en måte vi kan resonere rundt. Entiteter, som vi kom inn på her, det er ting som identifiseres som en ID. Et typisk eksempel på entitet kan være en person. Hvis jeg begynner å endre alderen min, som vi vil gå opp et år for hvert år, så er jeg fortsatt samme person. Jeg blir ikke en ny person den grunn, men det at jeg blir identifisert av den ID-en her, som mitt personnummer, vil si at vi kan si at den entiteten her det er den samme uansett, mens egenskapene av entiteten kan endre seg. Vi ser på ofte på som en ting som vi kan ta og føle på, eller vi kan holde i, eller vi kan snakke om. I motsetning til verdiobjekter. Oi, i chatter, hva er en ID? Jeg sa at jeg har en ID. Hva er en ID for noe? Det kan være hva som helst. Det kan være en GUID som er. Det kan hende at det er et nummer. Ofte så ser vi jo sånne auto-incrementing primary keys og sånt. Begge funker, men det har forskjellige mekanismer. Hvis vi har et distribuert system, altså vi har flere tjenester og domener som lager ordrer, så ønsker vi kanskje en deterministisk ID, som guiden. Men det er veldig vanskelig for brukere å snakke om det, så da kan vi kanskje stemple ned et ordrenummer senere. Eller det kan hende at vi faktisk har en ID for før av. Dersom vi har en person, så trenger ikke vi å lage en guid for en person. Dersom vi vet at personen alltid finnes i folkregisteret, for da har vi et personnummer som fungerer som en ID allereie. Veldig ofte så ser vi at entiteter kan ha ID-er i den virkelige verden. Det kan være et stort fortrinn for oss å faktisk bruke de ID-ene og speile dem når vi modellerer.
I motsatt til entiteter så det verdiobjekter. Verdiobjekter har ikke idea. Det ikke identifisert noe. Verdiobjekter identifisert av sine egne egenskaper. Og her har jeg to eksempel på farger. Vi kan si det at alle vet at fargen her oransje, og den her sånn turkisblåaktig. Og det vet vi fordi jeg har en sett med fargeverdier utenfor rødt, grønt og blått. Vi kan endre på verdiene her, så vi får forskjellige farger. Det vil si at en instans av det her, så jeg har to objekter som begge har 255 med rødt og 165 med grønt og ingenting blått, vil være samme fargen, og hver de facto det samme objektet. Kan det være. Det er ekstremt kraftig verktøy modellering, for det er at vi kan bytte ut ting. Vi sier at verdiobjektet er immutable, det vil si at vi vil aldri endre for eksempel på blå verdien her. Hvis vi endrer blå verdien, så har vi et nytt objekt, vi har en ny farge. Det hjelper oss med å ta bort en del identitetsproblemer, og vi lar oss løse opp i design som ofte er veldig tett koblet sammen. Vi har også en del andre taktiske artefakt i domain-redesign. Vi går ikke veldig mye inn på hvert av dem, men det ene er repositoriet, eller det er repository. Det er et mønster som går igjen også i andre steder, du finner det i andre bøker. Det har en litt spesifikk betydning i DDD. Vi ser sampetterne i Entity Framework eller i Hibernate og tilsvarende også. Det enkapsulerer tilgangen til å hente og lagre aggregater. Det er typisk en ting som abstraherer bort en database eller et filsystem eller kanskje en tredjepartstjeneste. Men det lar oss sette konseptet på ting for å konseptualisere det faktum at vi henter aggregat fra et sted og vi må lagre det et sted. Vi har fabrikker, eller factories, som også er kjente patterns. I DDD så handler factoryen om å opprette aggregat med alle de initielle invariantene intakte. Fordi selv om du kanskje konstruerer et aggregat, så kan det hende at det har et sett med initielle invarianter og forretningsregler som må opprettholdes. Det har vi en fabrikk for. Vi har spesifikasjoner, eller specification pattern, som også kommer fra boka. Det er egentlig bare en måte å lage et objekt som har en forretningsregel i seg. Man kan si noe om et aggregat eller entitet, eller kanskje et verdiobjekt tilfredsstiller en viss kondisjon, da, som gjør at vi kan faktisk kodifisere forretningsregler, og også komponere sammen for å lage større spesifikasjoner. Og så har vi domenetjenester, som er litt sånn omstritt eller ofte misforstått. Mange tenker at det er ordet services, det må kjøre som en Windows service, eller det må være en web service eller et eller annet, mens det som er meint med det boka, det er en tjeneste som bare er et objekt som koordinerer ting mellom aggregater. For innimellom så skjer det at vi må gjøre endring på to aggregat samtidig. Hvis vi husker at aggregatet var en transaksjonsgrense, så vil jeg si at oppdateringen på et aggregat, den er konsistent, den er atomisk, men du kan ikke ha en transaksjon som går over to aggregater, for det er ikke lenger konsistent. Da kan vi ha et domain med tjenester som kan koordinere interaksjonen mellom de to eller flere aggregatene. Og når vi har disse byggeklossene som en del av verktøybeltet vårt, så kan vi begynne med modellering. Jeg tok med making implicit explicit, for det er veldig fint ordspråk. Det er å ta noe som er implicit, noe som vi har i bakhøyde, og som vi tar for gitt, da. Men så gjør det explicit, for det blir tydelig, da forstår vi hva vi snakker om. Vi forstår mellom to parter at vi snakker om samme ting. George Box har kjent statistiker, så det er at all models are wrong, but some are useful. Og det er helt sant, fordi vi kan aldri modellere verden. Det er helt umulig. Verden er så kompleks og så stor, men vi kan lage modeller som funker for oss, og som løser vårt problem akkurat her og nå. De modellene må kanskje raffineres over tid. Det endrer seg, men det funker for oss her og nå. Et eksempel fra DDD da, har vi en veldig enkel modell. Vi har en bil, og det er aggregatrot, så den kan man nå på utsida. Vi har en motor, den har egen identitet, for man kan ta en motor inn og ut av en bil. Man kan bytte motor i en bil, sant? Bilen den har fire hjul, fire dekk, og sammen så har hjuldekka en posisjon. Så har vi en kunde som eier den bilen. Noen ser noe som er feil med den modellen her, noe som ikke stemmer til overens,
Ja, vi kan ha mange røtter i modell. Det blir forskjellige aggregater. Men hvis vi tegner linjer rundt aggregatet vi ser, da, så har vi sett at det her er et aggregat. Men kunden har plutselig tilgang rett på en entitet under samme aggregatet. Og det er ikke lov til det, for det som skjer nå, det er at plutselig så kan kunden begynne å justere posisjonen på, på hjulet, uten at bilene vet om det, og da blir det veldig rart. Da tror vi krasjer. Så en, vi kan oppdatere modellen, og det blir bare tydelig hvis vi begynner å legge litt mer informasjon i det. Du sier at den bilen har som aggregat rot, en eller annen ID, det er et VIN-nummer for deg som har borte i bilen. Det har en metode for å rotere hjulet sine på. Vi ser at hjulet blir en entitet, fordi vi kan snakke om hvert enkelt hjul. Det er ikke et GUID, men vi ser her left front, left rear, rear front og rear right. Som da er, det er fire forskjellige dekker. Vi har posisjoner som har en eller annen tidsperiode og en avstand det har kjørt. Og samme da for dekker som også har en lokal identitet og en posisjon. Så har vi to innvarianter. Det ene er at tidsperioden kan ikke overlappe på samme hjul, for det er jo umulig i virkelig verden. Og vi har en innvarian som sier at mileage, eller avstanden som dekker har kjørt, er summen av posisjonene på mileage. Det som vi ser nå er at det er innvariantene som finnes, de to her nede. Der kan vi beskytte gjennom bilens roteringsmetode. Det er eneste måten å manipulere eller mutere posisjonen på dekket av hjulet nå, det er gjennom rotate-metoden som ligger på bilen. Det sier at aggregatrotet bil beskytter innvariantene for aggregatet. Det hadde vi ikke på den forrige sliden. Dette er bare et eksempel på en enkel modell. Og når vi begynner å modellere, så finnes det en del forskjellige metodeteknikker vi kan bruke. Det ene som Eric Evans selv kom med, det kalte han for The Modeling Whirlpool. Det er en ganske omstendig prosess, men den er veldig smidig. Fordi den begynner med at vi samler inn og dokumenterer det som finnes. Referansscenarioer, use cases, vi snakker med domeneeksperter, vi observerer ting, vi ser på hvordan kanskje konkurrentene våre gjør ting, hva gjør Stripe for noe, hva gjør Klarna, hva skal vi gjøre, hvordan skal vi skille oss ut. Så får vi masse ideer, vi modellerer, men vi legger fra oss ideer etter hvert, for etter hvert som vi modellerer, så oppdager vi at det ikke er alt som er like relevant. Men vi modellerer etter et scenario, og så gjør vi kanskje en test med kode, og så begynner vi å utfordre oss selv. Funker modellen her? Funker den alle utskrittene våre? Hva funker den ikke i? Og ut fra den erfaringen vi får med å prøve oss fram, så kan vi lage en ny modell med nye scenarier. Så vi kan eksperimentere og raffinere språket, vi kan legge til struktur, vi kan lage enkle, raske, billige prototyper for å teste ut modeller, for å teste ideer og se om det her stemmer overens. Sette oss sammen med en ekspert og gå gjennom skjermbildene etterpå. Er det som du mente det? Kan si nei, det er helt feil, eller ja, helt riktig, eller nesten, vi må gjøre noen endringer. Og vi har en sånn smidig, iterativ prosess som det her, så kan vi alltid raffinere, vi kan alltid refakturere mot djupere innsikt. Det er en kjempegod modell. Annen modell som finnes, det er model storming. Det kommer fra extreme programming og agile-bevegelsen. Det er en sånn just-in-time-sak. Prinsipper. Teknikken bak her er at man har en eller annen user story. Så det er jo, hei team, nå går vi også og finner whiteboard for å finne hvordan vi løser oppgaver her. Og så tegner vi noen modeller, vi tenker litt, vi kan lage kanskje noen sekvensdiagrammer, frem og tilbake, vi drar en domenekspert, vi snakker litt, og så går vi tilbake, og så koder vi, og så ser om det funker. Begge to kan brukes om hverandre, og hvis det er enkle ting, der vi kanskje har nok forståelse av domenen som det, så funker det kjempefint. En annen modell vi har, det er event storming. Her er bildet fra PX. Så vel Tore, Asbjørn og Øyvind borti her. Event storming, det er noe som Alberto Brandolini fant på, eller satt navn på. En prosess der vi ser for oss tid på en horisontal akse bortover. Tid er uendelig. Og så begynner vi å snakke om hva som skjer i forretninga. Da bruker vi post-it-lapper. Det er lapper som er gule, som er domenehendelser. Det er ting som har skjedd, eller ting som skjer. Vi har kommandoer med en farge. Det er ting som noen gjør. Og vi kan også snakke om policyer og aktører. Men det viktigste er hendelsene. Hvis jeg kan si oppi her at en forbruker har autentisert seg i checkout,
borti her kan säga att han har genomfört ett köp, så kan vi börja snacka om hur det ting utvecklar sig. Jag kan spørre med experten, hva skal til for å komme til at kjøpet fullført? Så kan han si at de enten har gjort det eller det, de har valgt et betalingsmiddel. Men for å skal ha tatt fatura, så må vi først ha funnet han I PXR. Så vi kan begynne å modellere alle tilstander bakover tid. Vi kan også gå fremover tid. Vi kan snakke om hva først som skjer. Så kan vi begynne å splitte flytene. Vi kan si at her ser vi veldig tydelig at det to forskjellige flyter. For jeg har fått en naturlig betegnelse. Vertikalt. Der det ene at man, jeg husker ikke nøyaktig hva som var her da, men det kan være at det ene, her hadde man personnummer, her hadde man ikke det. Da kan vi modellere flytene, så vi kan få en større forståelse. Så det skjer her at vi går sammen I samme rom, utviklere, arkitekter, domeneksperter, produkteiere, og så begynner noe med en lapp. Og hvis jeg som utvikler en lapp, og så tenker jeg at det her tror jeg skjer, så henger den opp. Så kan han utvikle seg, nei, det riktig da? Jeg tror det sånn her, skriver sin lapp. Så du mener eksperten, det faktisk feil begge to. Det heter ikke det her. Det riktig tenkt, men du har et annet navn på det. Og da blir det en dialog til selv. Så med eventstormen så kan vi lære av domeneekspertene, og vi kan også utfordre domeneekspertene. For det veldig vanskelig å sette ned et rom. Ta en domeneekspert, sette oss på hver vår side, møtebordet, og sier jeg forteller meg domenen ditt. Så tenker han, hvor svarte skal jeg begynne han? Fordi det jo så stort, ikke sant? Men så her kan vi gå gjennom use cases, vi kan snakke om flyta, og vi visualiserer samtidig, vi får opp lapper på veggen, så går det veldig fort fra en lapp til mange lapper. Og jo flere vi jo bedre, for da kan vi også utfordre hverandre. Det en kjempegod teknikk som vi har brukt flere ganger på Ecom nå. Jeg bruker det ofte hos kunder, fordi at det veldig interaktivt, og domeneekspertene diggere, for at de får så mye feedback, og de klarer å se hva vi tenker. Vi klarer å samkjøre kommunikasjonen vår. En litt nyere metode, domain storytelling. Det noen gutter I Tyskland som fant på. Og det der gjør at jeg bruker piktogrammer. Jeg lager et stort referansebibliotek med piktogrammer. Man har type brukere, man har laptopper, man har data, man har dokumenter, man har telefoner, man har alt mulig rart. Med det her så kan man da lage en tegning, sånn som det her da. Da man ser da en, det her salg av billetter til kino eller teater eller noe sånt. Man har en eller annen som selger billetter. Det kan være en person, eller det kan være et system som har et tilbud. Vi har setet som tilgjengelig, vi har en kunde som ønsker å kjøpe, og lage en reservasjon for sin film til et visst tidspunkt med så mange setter. Går tilbake til billettselger som kan sjekke da visningsplanen og I billettsystemet. Og vi kan generere reservasjonsnummer, komme tilbake, vi gir det til kunden. Så ser vi at vi kan utifra bruke ganske enkle symboler, modellere en hel billettreserveringsflyt. Fordi at det der pytogrammene her, det så enkelt å forstå at både vi og domeneekspertene, sammen med et begrep, klarer brukere å forstå hvis du ser hva det for noe. Kjempefin måte å modellere på, og kjempenyttig. Pytogrammet gratis tilgjengelig, man kan printe det ut, klippe opp, laminere og sette på magnetteip. Eller så finnes det nå også et online-verktøy som basert på Camunda sin BPM-motor, der man kan bruke pytogrammene rett på nettleseren, eller på en Surface Hub eller et nettbrett eller whatever, dersom man ikke ønsker å bruke whiteboards. Og når vi har begynt å modellere, så ser vi fort inn på andre deler av strategisk DDD. Det som vi kaller et avgrenset kontekst, eller et bound kontekst på engelsk. Og for å forklare det, så må vi først se på det motsatte. Fordi hvis dere husker bilder fra I sted om domenemodellen som begynte liten og endte opp som et monster, så det ofte det vi kaller en kanonisk modell. Så prøver vi å lage en enkel modell som skal innbefatte alt I hele virksomheten. Jeg var en kunde som hadde et prosjekt for å prøve akkurat det. Jeg skulle ha en kanonisk modell for hele virksomheten. Det en ganske stor organisasjon. Det var vel 3500 ansatte. Og den modellen den inkluderte alt fra lønnsslipp informasjon til hvilke kortlesere av avgangskortet ditt hadde tilgang til, til tekniske metadata på objektivet på videokameraer, til undertekster på videostrømmer, til hvilke sanger som ble spillet på en nettradio. Det var helt vanvittig.
Og det som skjer med sånne modeller at det ganske vaklende. En sånn wobbly, vanskelig å ta på hvis du poker inn et ende, så dytter du ut til en annen ende. Og det så vanskelig og så store at det blir veldig vanskelig å resonere rundt modellene. Det vanskelig å forstå hva som skjer når vi endrer på deg. Det ofte veldig, veldig tett koblet. Det vanskelig å dra fra hverandre. Det kjempevanskelig å teste. Og det krever koordinasjon. For når vi har så store modeller som kanoniske, så det ofte flere team involvert. Vi ser på tegningen her, vi har en som modell, men vi har team A og team B, som begge prøver å gjøre endringer inne her. Det er kanskje en forskjellig release-syklus, og det har kanskje forskjellige måter å jobbe på. Det er kanskje et forskjellig syn på verden. Kanskje jobber med forskjellige forretningsområder. Kanskje det har begreper som samme navn her, betyr noe annet her. Night og night. Det er ikke bra å jobbe med. Det ser gjerne sånn ut. Men siden det, så har vi noe som vi kaller et avgrenset kontekst, et banekontekst, som er løsningen på det problemet. For et avgrenset kontekst, da sier vi at det innenfor her, så har vi ett sett med språk. Et avgrenset kontekst, det er noe som gjør et språk konsistent eller konsekvent. For et ord kan ha forskjellig betydning i forskjellige kontekster, som vi ser på situasjonen her, som vi ser et customer care kontekst, et sales optimization, goods, finance and resources, kan ha de samme begrepene, men ha forskjellig betydning. Og innenfor et kontekst så har vi høy sammenheng, eller high cohesion, som gjør at det er vanskelig å dele opp et avgrenset kontekst. Det er veldig naturlig at først finner jeg at det hører sammen. Og endringsfarta er lik. Det er at når vi endrer noe inn i et avgrenset kontekst, så endrer seg gjerne andre ting her også. Men det at vi endrer noe i ett kontekst, betyr ikke at det skjer noe annet i et annet kontekst. Så vi har en viss form for autonomitet. Og inni kontekstet så har vi modeller som er nettopp kontekstspesifikke. De er fokuserte på det kontekstet. De er små, de er enkle å resonere seg rundt, de er løst koblet, eller ikke koblet sammen helt tatt. De er enkle å endre, og de muliggjør nettopp den autonomiteten. Ta et eksempel fra netthandelsbedrifter, som har slått som det er komplett. Så har vi kanskje fire forskjellige kontekst. Her har et marketing and sales, som kanskje er e-commerce-fronten. Vi har innkjøp, vi har regnskap, vi har lagre. Og alle disse her har et konsept om produkt, men betyr veldig, veldig forskjellige ting. For i netthandelsfronten så er produkt noe som har et bilde og priser og beskrivende tekst og kanskje en produktspekk, kanskje noen anmeldelser, kanskje noen kampanjer, rabatter. Hos innkjøp så har du ikke bilder og tekster. Du har et sett med leverandører. Du har pris for hva leverandør. Du har kanskje min-maks og sier noe om hvor mange som vi alltid har på lager. Det bryter seg noe om i webfronten. Hos regnskap så vet vi noe om hva vi har kjøpt produkter for. Og vi vet noe vi har solgt det for. Hvor mange vi har solgt. For det vi er interessert i her, det er avansen vår. På lagret så har ikke produkten noen ting. På lagret så er det en boks. Det har en størrelse, en dimensjon, det har en hylleplassering, det har en vekt kanskje, så vi vet hva vi skal sende det med. Det er forskjellige modeller med forskjellig oppførsel. Mens produkt som ting er samme. Hvis vi skulle klatte alt der inn i en modell, så har det blitt utrolig vanskelig å endre på, å forvalte og forstå. Veldig vanskelig å resonere rundt. Ekstremt vanskelig å endre, for da måtte vi rulle ut endringer for alle sammen på en gang. Fire forskjellige team. Det er ikke godt det. Så vi deler opp i avgrenset kontekst, så kan vi styre konsistensen og konsekvente. Vi kan styre språket og oppførselen, og det gir oss muligheten til å modellere ting utenfor hvordan det funker for hver enkelt kontekst. Veldig ofte så finner vi kontekst ved å se på hvem jobber med tingene her. Hvilken avdeling har ansvar for den tingen. I forretninger, ikke som IT, men i forretninger. Hvem er produktsjefen som sitter og lager tekstene på webben? Hvem er som fører regnskapet? Det er domenekspertene våre. Her er forskjellige domenekspertene i hvert forskjellig kontekst. Det gir oss en autonomitet med at de er frittstående og selvstendige, og de lar oss jobbe parallelt. Det er for dårlig tid, sier jeg. Vi har liten eller ingen koordinasjon som trengs, og vi har en veldig uavhengig release- og feedback-syklus. Og Erik sa veldig fint at dry, det er jo don't repeat yourself, ofte misforstått, is inside the bound context, not the whole system.
Vi trenger ikke være tørre eller dry I helsesystemet vårt, så lenge vi konsekvente innenfor kontekst, for da har vi kontroll. Og når vi har kontekstet vårt, kan vi lage kontekstkart som viser hvordan det henger sammen. Det en kjempefin måte å få oversikt over hele virksomheten på, fordi det visualiserer det. Så skal vi veldig raskt gå litt gjennom integrasjon mellom forskjellige kontekst. Fordi en annen viktig del av boka, det mønster for integrasjon mellom kontekst. Det også strategisk, men hvordan kan vi modellere hvordan ulike systemer og kontekster kommuniserer sammen. Det første, og kanskje det mest vanlige, en delt kjerne, en shared kernel. Det kan for eksempel være en Nuget-pakke eller et Java-artefakt som ligger i Maven med kode. Med delt modell så har vi veldig tett koppling. Det fungerer dersom det veldig lav endringsfart I modellen. Dersom det etablert sammenhet som aldri vil endre seg, så det kanskje helt ok at man har kodet en gang, publisert det som en eller annen pakke, og blir brukt fra to forskjellige kontekst. I tilfellet her så tar begge kontekstene inn av samme modellen, og bruker den samme modellen. Det funker så lenge modellen ikke endrer seg. Dersom modellen begynner å endre seg, så har vi plutselig så tett koppling fra kontekstene, at du får et problem. Men det fortsatt et veldig ok mønster I noen tilfeller. Men det bør ikke være standarden vår. Det ikke det vi defaulter til, for som regel så endrer ting seg. Men det kan funke for et generelt domene, kanskje for et støttdomene, aldri et kjernedomene. Vi har conformist, det samsvar overholder. Da sier vi at ok, vi som sitter I kontekst B, vi jobber med ting som så relaterte til kontekst A, og vi stoler så mye på deg, for jeg sitter rett til siden av oss. At vi tar inn over oss deres modell. Vi sier at deres modell en del av vår modell. Vi bruker samme språk, har samme betydning, samme oppførsel. Vi modellerer det, så sier vi at B kan endre seg fortere enn A, men A kan aldri endre seg raskere enn hva B gjør, for da får vi et problem. Det funker dersom man for eksempel har et legacy-system som ikke endrer seg. Det funker dersom det kanskje en leverandør. Det funker dersom man jobber ved siden for andre, om man har tett kommunikasjon. Eller ikke endrer seg. Vi har kan modellere ting som kundetilbyder, eller customer supplier. Det veldig mye brukt når vi har eksterne tredjeparter. Det egentlig ganske litt konformist, eller samsvarer. Forskjellen at vi konkretiserer at det ene kontekst en tilbyder, og det andre en kunde. Dersom kontekst B trenger noe kontekst A, så må vi legge ned en bestilling, så må kontekst A prioritere, og etter hvert levere. Det bare en kontraktuell ting, det hvordan vi samhandler, men det legger, du kan si at det tar konformist konseptet, men det legger på en formalitet om hvordan vi kommuniserer endring. Det funker greit hvis man har eksterne partnere eller tette partnere. Så har vi antikorrupsjonslaget, som en av mine favoritter. Da sier vi at vi stoler ikke på kontekst B. Det en råtten modell, eller en feil modell. Ofte så bruker det her hvis vi integrerer med legacy-systemer, ting som rotet, det vanskelig å forstå, eller ting endrer seg uten at det blir kommunisert. Da lager vi det som vi kaller et antikorrupsjonslag, da vi har vår modell på innsiden, vi har et lag som kan oversette mellom vår modell og en annen modell. Da tydeliggjør vi at det her noe som vi anser som korrupt, men som vi klarer å lage mening ut av og oversette inn I en modell som vi mener mer riktig. Et antikorrupsjonslag det krever som regel veldig gode tester, integrasjonstester, akseptansetester, for å holde den konsekvent og at den fortsetter å fungere. Det et kjempenyttig pattern når man jobber mot både legsystemer, men også ekstern tredjeparter, dersom det viser ikke hvert å sole på. Vi har publisert språk, som ligger litt på en delt kjerne, men I stedet for en delt kjerne som modell, så det bare et delt språk. Det kan typisk være et dokument, for eksempel dersom man sender meldinger til hverandre over en meldingskø, så må vi være enige om en kontrakt oss imellom. Det bør være publisert språk, det vil si at vi har dokumentert et sted hva det for noe, hva betyr forskjellige felter, hva betyr språk I meldingen, så kan alle kontekstene ta inn av det språket. Det kan her hende at kontekst C ønsker å legge på et antikorrupsjonslag her, for jeg har annen modell på en side. Det opp til hver enkelt, men det viktige at det språket det fungerer som en kontrakt. Så ved åpen tjeneste, eller open host,
som också är ett känt pattern, ett kontext, exponera en modell, ett sätt med uppförsel genom en tjänste som har ett kontrakt. Det kan vara ett HTTP API, en webbservice eller DKOM eller kan det vara önska egentligen, spelar ingen roll. Poängen är att det är exponerat som en tjänste som andra kontexter kan benytta sig av. Och det fungerar också som ett kontrakt. Så, ditt litteratur som på tampen. Det skrev kämpemycket om DDD. Den blå boka, eller Bibeln som någon kallar den, är ju utgångspunkten. Det första som skrev om det här, som coinade begreppet efter att ha jobbat länge i branschen, Eric Evans, är jag anbefalad absolut på starkaste. Men den är lite tung att läsa. Det kan vara vanskeligt att fortsätta efter första tredjedelen. Den är väldigt kompakt, det är över 500 sidor med väldigt kunskapsknasande information. Så den kan vara mentalt på att läsa. Språklig är enkel, men det är mycket information. Själv så har jag läst den boken så många gånger och jag lär något nytt hver gång jag läser den. Och det är en grej att lära på, för att första gången så får man lite och så jobbar med sånt och börjar experimentera och testa ting. Nästa gång du läser den så lägger du märke till ting som du inte förstod första gången. För du har fått erfaring. Och så fortsätter det. Det finns ett par andra böcker som inte är så kompakta. Von Wörn har skrivit två stycken. Det ena är Implementing Domain Driven Design. Och det andra är Domain Driven Design Distilled. Det blir också kallt den röda boka och den gröna boka. Kämpegoda böcker begge två. Det är mer hands-on. Det är mer fokus på det taktiska än det strategiska. Men det kan vara en god måte att starta med det på. Nyaste boka är väl Skattemiddelse. Som Nick Chun, den prøver å destillere det ned til sett med mønster og prinsipper. Vi har litt gratis bøker, det er Quickly fra InfoQ, det er gratis e-bok, det er på 150 sider eller sånt, man leser ganske fort. Så har man en sånn infographic fra Scott Millett, som er anatomien av DDD. Jimmy Nilsson, som er svensk, skrev en bok for mange år siden, som bruker eksempler i C#.net. Den är ganska utdaterad för den skrev ting tillbaka från .NET framework 2 eller något sånt, så det är mycket rare ting. Jag vill inte anbefala den boken idag, men många andra är goda. Så har vi en Slack-kanal som är för DDD, CQRS och event sourcing som är öppen för alla, adressen som är där. Om man går in där så kan man lägga sig in och registrera sig. Det är en jättegod Slack att vara med på, det är massor av diskussioner, det är ganska mycket liv om, massor av kanaler. För att diskutera domain-driven design, man kan diskutera REST, man kan diskutera event sourcing, CQRS, det man måste önska. För att uppsummera, det är ting som man behöver undgå, men det är det. Det första är att göra det här, inte koncentrera för mycket på tekniska detaljer. Teknikaliteterna är inte viktiga, det är förrättningar som är viktiga. Inte förvänta perfekta modeller med en gång, för det går inte. Vi måste iterera, vi måste snacka med varandra, vi måste snacka med domänexperter, vi måste testa, prototypa, iterera över det. Så blir det bättre kvart. Inte overengineer ting. Inte lägga in en factory bara för att det är det som är factory. Inte brukar du poster bara för att det står det poster i boka. Tänk över vad vi brukar och inte lägga på för mycket. Pass på att beskytta de begränsade kontexterna. Inte tillåt snarvägar. Inte låt ett kontext få ett sugrör in i en annan. För då får vi väldigt fort absorptionen som läcker mellan kontexter. När du går mellan kontext måste vi alltid översätta, för att modellerna är olika, har olika betydning. Och inte undervärdera det omförenta språket. Det är mycket viktigare än vad vi egentligen tror. Jag tänkte själv i starten att det här är ju, ja, språket är fint, men det är faktiskt extremt viktigt. Som det nämnde på, som jag kunde exempelvis då, med nedbetalning. Fort tror du går fel då. Erik sa också det att bra design, det är inte perfekt design. Men det är väldigt sant. Ofta så håller bara en nok design som funkar för akkurat här nu. Så bra nok. Vi tror inte att design är perfekt för starten av. Det går inte oavsett, för att när vi har perfekt så har världen ändrat sig. Vi kan börja det. Absolut. Börja att snacka med domänexperter. Med fagfolk, med produkt, med salg, med accounting, med juridisk, det som har intresse och information om det vi jobbar med. Och bruk språket där. Inte finn på tekniska begreper. Bruk det begreppet och terminologin som de brukar. Knas kunskap, finn kärndomänerna.
Bruk whiteboards, tusjer, tegne opp, begynne å modellere, lage modeller, og refotere med dypere innsikt. Når vi begynner å jobbe med ting, så får vi nye oppdagelser, vi får nye oppenbaringer, vi skjønner mer domene vårt. Skal avslutte med det Alberto Brondini sa, som jeg synes kjempefint. Software development is a learning process. Work on software is a side effect. Så det her som vi jobber med. Så, takk! Spørsmål? Nei. Nei, men det er greit. God lunsj.